por esto de los Gendalo. Nah, ya vengo aquí. Filmar un John? Ja. Du ser en röd pär foran, då filmar jag. Det står spillingen, film. Ja. John? Ja. Vad ska jag heta då? John Smorren. En övandrars dagbok. Ja, men det gjør du hele tiden, ikke du? Ikke at det kom på noen grunn, ikke? Nei, greit, det er fint. Her er det ene må klare. Har du telt? Hvor mange du klarer? 1260. Aldri i livet. Hæ? Hæ? 1260, ja. Har du? Ja. På foten, da? Nei, så er det bare på hodet på hodet. Hvordan har du malet? Ja, det er litt flin. Her er beis. Det er beis, ja. Peis. Tenk til å bo her, du? Nei. Ja, blir fint. Tamila, ja. Du skal flytte inn da. Har du flyttet inn? Ja, det har gjort det. Ta dette nå, så jeg får et bra bilde her. Hva skal du ta kvitt oppi der da? Du er snart ferdig da. Skal du flytte inn da? September? Ja. Her er båten til Narsten med. Nådde du til Jopondo nå da? Nei. Ja, jeg nådde til framover. Ja. Men jeg lurer på bak på helgjernen der. Da må du ha med deg kosten og smøring. Jeg skal ta den samme letter nå. Ja. Og så er det et par plasser. Jeg tørde ikke å begynne å ta under bukka. Denne kjellen, hun er der. Men gang hun vet det som skjer. Ja, han skal få henge en liten grann. Skal jeg ta de plassene her? Det er et par plasser jeg ikke fikk smør på tent. Fordi at han... Jeg hører ikke begynne å løse om. Her er redan. Ser dere redan, gutta? Hva da? Hva er den? Vil du komme hit litt grann? Nei. Er det Frank du heter? Ja. Hei, skal du være med pappa din på båt i dag? Ja, så blir det artig det da. Skal vi være med å se på båten vi tar ut i dag, dere med? Hæ? Hæ? Nei, vi tenker ikke. Det er mange båter. Det er så kutt ut dette.
Bellergutten i hagen. Bedehus. Det er en skunderåse.
en hund. Han skal ta den sånn, skal riste den sånn. Så han må der borte. Vi skal kjøre. Men Harald inn på tinget. Slutt å filme meg. Ja til Harald. Slutt å filme meg. Jeg må nå klikke for noe helt. Hvor er telefonen? Ja. Vart det sånn her? Tribunegreier. Han stiger, han venter vel. Han kjører. Hvor mye er det betalt til dubbel pris å sette Giske? Eller nå som på bolden danser? Han kjørte vel. Dukker vel. Hur spelar du han till på sättet? Hur på sättet eller hur tränker du det hela? Lägger upp det? Ja. Lägger upp eller? Blir det mer? Tack så kul. Där gick han sen. Kom till spel igen på lådan. Jag släppte upp och så sa han gå i bild då. Han där din har på val där. Det var först det. Men kan vi få liksom detta tillbaka till gamla sidan igen? För det bor. Jag visste inte han klarade att utnyttja det. Det bor mye til alle som spiller den, men alle fotballspillere i Norge er så gøy enn å låte for at det... Men det kan jo være det at den har først fått en, hvis den hundstøk kan utnytte det, da kan han få det til, altså. Han har mange gode, mange meget gode spillere med andre hos han kan få mye gøy, tror jeg. Jeg har en knallhør. Åsid bakfra. Hvor der er det, ja. Kjell, vær så snill. Du har Robert Steiner. Hva er det da? Ja. Rolf. Du tar bildet av bønnen, jo. Ja, det gjør. Må du snille vekk, da? Hva er det du setter? Ja. Ta nærmere, da. Nærmere, Elisabeth. Han bryr seg liksom ikke om å leke så lenger, han overser. Ja. Ja. Han er noe for snill der. Hadde. Ja. Kom, det er bare våken. Vil du trimme, ja? Ja, ut og luft der. Yes. Den skal vi runde og filme. Ja, hvorfor ikke? Kjempe her. Da ser vi. Ut og sykle, ja? Ja. Nei, slå alt. Slå, jeg må ta med alt, vet du. Da må jeg stoppe opp.
Tror du han tar sånn i hagen? Nordalf? Det var litt. Det er jo trygge for seg da. Ja, så forstår ikke at du skal springe etter deg, henne. Ja, da. Du er borte og ser på han Bruno, deg. Ser du det? Thank you.
Så tidlig? Ja. Jeg tror at du kommer seg opp da. Nei. Bra betaling da. Ja. Hva har du i morgen? Jeg vil ikke ha det. Cirka 500. Bra det. Ja. Sparer du pengene da? Ja. Hva skal du kjøpe da? Nei, noe forskjellig av det. Sykkel? Ja. Motor? Ja, noe sånt. Bruker du til å forsove det altså? Nei. Nei, den er ikke. Tonje? Skal vi hjelpe deg? Jeg er så maktig på henne. Nei, jeg er noe bitt. Årets fotballhåp? Ja. Hvor har du vært? På trening. Så god å røyke. Ja. Ja, det styrker jo voldsomt kondisen da. Nei, det gjør ikke det. Det gjør ikke det? Nei. Hva røyker for da? Hva røyker for? Nei. Jeg er vane, eller jeg er uvane. Helst det siste du? Ja, jeg... I dag er det 30. august 1988. Jeg og Elisabeth og Bruno skal nå gå ned på fergekaia på Giske for å se på skadene. Kaja. Ved selve fergelemmene er det store sprekket i betongen, og hele kaja på enden er seget ned. Som vi ser her på, så går sprekkene over hele kaja. Thank you.
følger vi sprekkene helt fra kaja her, så går de bortover her. Det er å sege ned hele grunnen. Ja, men selve treverket på enten av kaja er sege ned. Men vi ser så jernbjelkene helt bøyd bortover. Denne kaja som har ferget her kjørt rett inn i, sikkert med full fart. Faktisk trygt inn hele oppløyden. Uten å vaske på står to karer fra Vegvesenet. Fergekaja så får vi et inntrykk over hvor skjeve jernbjelkene er. Karene fra Vegvesenet påstod at det var på grunn av at grunn siger, men det var mye også for at ferga drust inn i kaja, at hun ser slik ut. Altså mandag 29. august 1988 kom to karer fra Vegvesenet og festet sikkerhetskjettinger på treverket på kaja, for at hun ikke skulle ramle noe mer ut. Jeg festet der og så bort til steinmolen. Fergekaja på Giske sto ferdig i 1. januar 1966. Og har vel ikke lang tid igjen hvis det ikke blir reparert. Tre med Haldor Giske og ungene han har på tak tar en kyr. Jeg liker ikke folk som tar bilder av meg. Se hit da. Se hit. Kjegård, hva har du besøkt du? Ikke god, men du kjenner ikke, du kjenner. Du går ikke stilt til to på jobb tidlig, da, fan. Ja, jeg våkner på halv 11 da. Hvor? Hæ? Hvor er det? Hvor er det? Nå må du også stå opp, ja.